Hei, jeg heter Hanna Støstad, og jeg er fagrådgiver i Naturvernforbundet. I dag skal jeg snakke litt om flaggermus og koronavirus. Flaggermus, de spiller en nøkkelrolle i økosystemet. For eksempel pollinering av planter og kontroll på insektbestander. En flaggermus kan spise flere tusen mygg hver eneste natt. Men i det siste så har vi fått vite at flaggermusene ikke bare er fascinerende og nyttige. Kinesiske flaggermus er nå hovedmistenkt for å være den opprinnelige kilden til koronaviruset. Hvis det stemmer, så er det ikke første gangen at mennesker har fått virus fra flaggermus. Så hva er det egentlig med flaggermus og virus? For å vite hvor virus kommer fra, så kan forskere sammenligne genene til virus fra mennesker og genene til virus de finner hos ville dyr. Og flere ganger tidligere så har de konkludert med at de har funnet likheter mellom flaggermusvirus og menneskevirus som SARS og Ebola, sånn at viruset opprinnelig kom fra flaggermus. Nå holder forskere på med å gjøre de samme type analysene for det nye koronaviruset, og foreløpige resultater tyder på at dette viruset også kommer fra flaggermus. Flaggermus har faktisk en veldig spesiell biologi som gjør at de har mange virus. For det første så bor de tett sammen, ofte i huler under bakken. De er veldig sosiale og har mye kontakt med hverandre. Og da blir det fort spredt mange virus, og for å holde disse virusene unna, så har flaggermusene utviklet et kjempegodt immunforsvar. Virusene har på sin side utviklet seg til å bli kjempesterke for å prøve å overkomme immunforsvaret til flaggermusene. Flaggermus er dessuten det eneste flyvende pattedyret. Og for å holde seg i lufta så må de jobbe veldig hardt, og kroppstemperaturen blir ofte høy. Derfor er de i prinsippet vant til å ha feber hele tiden. De har spesielle metoder for å beskytte cellene sine fra skade fra høye kroppstemperaturer. Vi mennesker derimot, vi blir fort skadet av høy feber hvis immunforsvaret vårt jobber for hardt. Mens flaggermus, de kan bare sette i gang et kjempeangrep fra immunforsvaret uten å være redd for å bli overopphetet. Så derfor er flaggermus både veldig utsatt for virus, men også veldig flinke til å håndtere dem. Så i praksis så har mange flaggermus masse virus i kroppen hele tiden, uten å ta noe skade av det. Så derfor er det veldig viktig at vi lar flaggermusene være i fred ute i naturen. Og hvis du finner en flaggermus i huset eller på hytta, så er det ikke noe grunn til å være redd, for det er veldig sjelden at virusene hopper fra flaggermus til mennesker. Men likevel så er det viktig å la dem være i fred, siden flaggermus faktisk er fredet. I fremtiden så må vi som mennesker og samfunn prøve å leve mer bærekraftig, slik at vi unngår konflikter mellom naturen og oss mennesker. Og kanskje så kan vi la oss inspirere av flaggermusene til å utvikle medisiner og vaksiner mot koronaviruset. Takk for at du hørte på.